Vi gjør klar for kamp nummer 36 i dette mesterskapet. Minus 64 kilo senior herre. I rødt hjørne, Jaiel Mohamed Abdi fra sportsklubben 09. Og han møter i blått hjørne Daniel Bakke fra Bodø sportsklubb. Thank you.
Ringen fri, gjør klar for runde to. Yeah.
Denne direkte finalen har vi fått en vinner av minus 64 kilo, nybegynnermesterskapet 2015, med dommerstemmene 3-0 til blått hjørne, Daniel Jakke fra Bodø Bokseklubb. Ha ha!